God dag, soldat. Det år 122. Vi har nylig okkupert Storbritannia, og med det så kommer det selvfølgelig mye motstand fra andre små grupper rundt omkring. Så det noen pikter i sør og pikter i nord, men de i sør, de driver og plyndrer og herjer og ødelegger for oss. Vi må da gjøre vårt for å forsvare det folket som bor her, og selvfølgelig forsvare oss også. Jeg en general i den romerske legion, og Hadrian min overordnede, så det opp til meg å tilfredsstille han om å bygge en stor mur som strekker seg fra kyst til kyst over Storbritannia, og stoppe disse pikterne for å komme inn i det hele tatt. Dette Hadrian's Wall vi skal bygge. Hello! Typisk Garfield Games så kommer alltid en sånn standard eske som her. Så de lager esker først, og så lager spillet etterpå, og det skal passe opp i esker. Koste hva det koste vil. Men ikke på bekostning av størrelsen på esker. Så, når vi åpner esker, så ser vi at jeg har laget sånn der insert her. Det er egentlig ikke hensikt bedre, for det kommer ikke til å være sånn i løpet av spillet. Og, ellers så er det bare noen brett. Resten av hele den esken her, som faktisk veier sikkert et kilo til, er to stykk notatblokker. Og, jeg skal ærlig innrømme, når jeg ser på dette her, så er ikke jeg den første som sier dette så spennende ut, men heller sånn dette så jo interessant ut. Ja, vi skal bygge en mur. Og dette regnarket her skal hjelpe oss å komme til det målet. Og spillet har ikke bare én, men to blokker med ting og ikoner som du må kunne. Du trenger ikke doktorgrad i Microsoft Excel for å kunne spille dette her. Du trenger heller ikke vite om historien Hadrian's Wall, men det kan være gøy å sjekke ut. Jeg hadde ikke hørt om det før du spiller her. Og det er litt gøy med historiske spill, at du lærer deg nye ting som du ikke ante eksisterte før. Bare på det et spill. Pique your interest, om du vil. Men dette er som Yahtzee. Vi har svære blokker. Masse steder å krysse av på, med penn eller blyant. Fortrinnsvis penn, men blyant kan være så lurt hvis du må viske ut, for det er fort gjort å gjøre en liten tabbe her eller. Jeg kommer tilbake til den litt senere. Men, hvordan spiller man dette spillet? Så oppsettet er jo veldig enkelt da. Du setter bare to brett sammen sånn, og så åpner vi ressursene, er det tilgjengelig? Ja, kom her. Sånn. Og vi trenger noen kort i tillegg, sånn her. Her har vi en gjeng med generaler. Vi setter opp til seks spillere. Sett her bare den øverste som svarte. Og så kan vi ta en nøytral spiller her. Så rød. Sånn. Og så har vi pikterne fra sør. Stokker de. Og veldig kjapt. Sånn. Der. Stokker disse. Og stokker de, sier vi. Og så tar vi ett ark av hver av disse her. Sånn og sånn. Jeg er klar til å spille. Det var setupen på spillet her. Veldig, veldig kjapt. Og det er litt kult også da, at du kan gjøre det så fort. Så, to regner kommer med, hvordan spiller vi spillet. Jeg skal gå kjapt gjennom et par grunnprinsipper på hvordan ting funker. Jeg skal ikke forklare alt, fordi mesteparten er faktisk selvforklaren. Ja, vet du, når du ser på dette her, tenker du, what? Men ja, det er det. Ting, gjenbruk og ikoner, det er bare å finne ut hvor de er henne på brettet. Så, jeg er klar til å spille. Jeg skal forklare hvordan vi kommer i gang. Nå spiller som Yahtzee. Du har papir, du har penn. Og du bruker kort i stedet for terninger til å bestemme hva du kan krysse av. Så, en runde sånn. Vi tar det øverste her. Sånn, klipper det. Alle spillerne tar nå to svarte arbeidere, eller folk. Vi tar tre grønne. En lille. En gull. Og en stein. I tillegg så ser vi her på vår egen posisjon, vi får en stein der. Sånn. Det er det som alle får selges. Så tar jeg to kort fra min egen bunke her. Denne stokka. Ser på de, og så velger jeg hvilken jeg har lyst til å ha poeng for i slutten av spillet, og hvilken jeg har lyst på ressurser akkurat nå. Så, sier jeg lyst på en gul og stein akkurat nå, da legger jeg den der, og den der over runde 1. Runde 2, runde 3, runde 4, runde 5, runde 6, og spillet er ferdig. Alle har lagt ned kort, vi flipper den, og legger den under sånn, sånn er det kun poeng som vises der, og her bryr meg kun om den gule og stein. Det er også noe å bry seg om her for andre spillere, men ikke akkurat for meg nå. Så nå har jeg disse ressursene. Go! Jeg kan bruke de akkurat som jeg vil. Så ok, da zoomer vi inn litt her på veggen her. All type priser og sånt er definert på brettet. Så disse hvite firkantene, det er der jeg kan sette kryss. Det til venstre her, det viser kostnaden for å sette det krysset. Så jeg kan da betale en lilla figur, bare hive vekk, og sette kryss der. Hvis jeg trenger, dårlig pen, sånn. Hvis jeg tar et kryss der, så får jeg dette i krysset som belønning. Den hammeren ser du da nede i det. Ser du den? Ja,
Nei, gjør det ikke. Der. Men ser du her? Da setter jeg en cirkel sånn. Det betyr at jeg får en ekstra stein neste runde. Pluss at jeg får en stein nå. Så da tar jeg en stein på forsyningen og legger på min plass. Så det er prinsippet her. Prisen står der, og du krysser av fra venstre til høyre. Og hvis det er flere rutenett, så får jeg topp til ned. Noen områder er også begrenset på sånn her. Du har The Small Granary. Jeg kan krysse av, krysse av, krysse av, krysse av, krysse av, krysse av her. Sånn. Jeg kan ikke krysse av på den neste, med mindre enn jeg bygger Medium Granary. Som du heller ikke kan se. Jo, her ser du. Så hvis jeg klarer å bruke en lilla, eller grønn, og en lilla og en stein på å sette sirkel der, da har jeg lov til å bevege meg innenfor dette området her også. Så det er liksom det. Du har et område som er begrenset av en lås, på en måte. Og så har du andre ting du krysser av. Og prisen står veldig definert ved siden av. Så ser du også her. Det tallet her, ett tallet, dette flagg, som da jeg har låst opp. Så nå har jeg tilgang til, ikke den, men den to. Så hvis jeg klarer å krysse av på den, så har jeg tilgang til å bygge den. Hvis jeg betaler disse her, så krysser jeg av den. Alt er så veldig rett frem og intuitivt, synes jeg. Men hele hensikten med spillet er å bygge denne muren her. Fordi i slutten av hvert år så kommer det antall kort her. Du har en pil som viser hvor Peteren angriper henne. Og det kommer flere kort, og det er flere piler som vil angripe den samme seksjonen av veggen din. Og på toppen av brettet her så har du forsvar mot de forskjellige seksjonene. Men det er bare 6 kryss per stykk. Det kan komme opp til 10 kort, og alle kan i teorien komme på samme sted. Så hvis ikke du klarer å forsvare mot Peteren, så får du mye... Disdain, hva er det på norsk da? De misliker det i hvert fall, fordi du klarer ikke å forsvare det landet du har okkupert. Rart det der. Men, når du spiller, så sitter du her og krysser. Jeg ignorerer alle andre spillere akkurat nå, for jeg skal bare fokusere på dette her. Oh, den steinen der, det gir meg et kryss på den. Da får jeg en ny gul arbeider som jeg kan bruke der, og da kan jeg bruke en gul arbeider der på å ta en trader. Det gir meg en lilla arbeider sånn. Den lilla arbeideren kan jeg bruke til et kryss her oppe, og jeg kan bruke den svarte arbeideren her til å gå på scout. Den kan jeg ikke, for jeg tar en gul arbeider for å få en stein. Da fikk jeg en stein! Å, yes, da kan jeg bruke en stein til å sette en ny kryss der, og da får jeg en ny... Altså, det baller på seg med sånne kjedelige reaksjoner. Det er så fantastisk gøy å sitte og spille her og krysse og krysse og krysse. Men, jeg bryr meg ikke hva dere andre gjør. Dere eksisterer ikke i min lille boble akkurat nå, for jeg sitter her bare og krysser og har det gøy hjemme mitt. Og det er faktisk ikke noe dere kan gjøre direkte for å stoppe meg. Og jeg kan ikke stoppe dere med det jeg gjør her. Det handler bare til slutt om å ha mest poeng og gjort det best. Fordi alle har likt utgangspunkt med at du trekker og får samme ressurser. Og alle får de samme pilene når det er innovasjon. Ellers så er det kun ditt eget du tenker på. Det finnes et par ting som gjør det interaksjon. Og det er at du har et tall her nede som gjør at du kan handle gods med det. Men de kan også handle gods med en nøytrale bunker og få det tallet likevel. Det er litt mer gambling. Det er også med denne formen her som du kan låne av deg for å få litt sånn spading. Men også den, ja den er litt, der kan du velge selv det kortet de trenger. Så det er sånn, ja, det er ikke mye interaksjon her. Jeg har spilt her veldig mye solo, og det minner veldig om det her Gunshot Clever og de andre spillerne. Fra Wolfgang Mars. Dette er jo ikke Wolfgang Mars heller, dette er Bobby Hill. Men dette her er veldig mye mer tilfredsstillende. Det er gitt noen terninger, og du sitter her og krysser og krysser og krysser og ser kombinasjoner. Og hvis du har en arbeider, ok blå, hvor kan jeg bruke han? Så kikker du over priserne. Oh, her kan jeg bruke han. Og da får jeg den, og da får jeg det krysset der, og da får jeg gjort den. Og så, ja, ok, jeg bruker den der. Og så har du det gående. Alt her ser kjempekjedelig ut, skal jeg være helt enig i. Men det er veldig praktisk, og det gir fullstendig mening, og jeg synes det er kjempegøy. Men du kan godt spille 100 spiller med det spillet her, så lenge du vet hva din nabo velger kort. Og det vil ta like lang tid som den spilleren som tar lengst tid. For hvert år så må du vente på den spilleren som bruker lengst tid på å tenke. Så når det er sagt, bruk penn med kulepenn kanskje. Så når du sier at hvis du har krysset, og det var lovlig, så har du krysset. No takebacks. Men selvfølgelig hvis du krysser feil, for det er fort gjort å glemme at åja, du må låse opp bygningen før du krysser av den, eller å, vi har ikke runde, jeg har ikke fått den enda, å, vi er ikke på runde treene, og så videre. Så kan det være greit å kunne viske. Men det er også den her, ok, hvis jeg krysser av, så krysser jeg av, ok, men da skal jeg bare planlegge hele turen min, så da ligger jeg litt sånn og sånn og sånn og sånn, sånn og sånn og sånn, og så sitter du der og venter. Så, ja,
Når du spiller alene, ingen venting. Alt skjer her, alt skjer her. Det går fra start til slutt. Alt bare kos. Så kjempebra solospill. Flere spillere. Ja, samme det. Jeg synes det gøy I hvert fall. Og ja, du kan godt dele gleden med andre spillere og sitte der og krysse og krysse og se på om de gjør det bedre eller ikke enn det. Og så kan du ha liksom skadefryd når du ser at de har beskyttet feil vegg mens du har beskyttet den riktige veggen I den ene runden. Det liksom, ja. Så, interaksjon, null. Gøy, topp. I alle fall solospill. Og det 200 ark per bunke her, så hvis du spiller alene så kan du spille 200 ganger I hvert fall. Og så det jo eventuelt bare laminere til slutt da, og spille så uendelig mye ganger du bare vil. Hadrian's Wall føles det egentlig som en eneste stor bonus. Du krysser av og får bort ting, og krysser av og får ting, og krysser av og får ting. Og til slutt så får du ikke mer ting, og så har det gått opp alle ressursene dine. Men det alltid sånn tilfredsstillelse av å oppnå noe, og se en løsning som ikke du så tidligere. Og når du får de her piktene mot deg, og du ser at du har forsvart de godt, eller ikke helt tatt, så det også en sånn her en følelse av, åh, eller åh. Men da må du bare tilpasse det til neste år. Så ja, fantastisk gøy spill. Det kan jeg anbefale sterkt. Men hvis du ser at et spill som du kan dele med andre spillere, så sitter man og ser den verdien I det spillet her. Og krysse for deg selv, da kan man like et spill. Det ganske sånn clever og sånt. Da det terninger riktig nok. Men du må velge terninger ut ifra det du tror andre spillere ikke har. Litt mer interaksjon der, og da mener jeg litt også. Men dette liksom så mye tyngre, så hvis du skal sammenligne med Gunshot Clever, eller Yatzy for den skyld, så ville jeg kanskje spilt de andre spillerne. Kanskje ikke Yatzy, for der sitter du og venter på tur. Her venter du egentlig aldri på tur, du venter bare på den treigeste spilleren. Og det litt kjedelig også når du sitter der og har gjort alt ditt, og så sitter du og ser på de andre spillerne, eller en spiller kanskje, som bare kikker og kikker og kikker. Han eller hun bryr seg ikke om de andre spillerne, for det Du I din egen liten boble å spille her. Og ja, en god følelse å spille det. Bare ser ikke poenget med å spille med flere. Men ja, 200 spill per kopi. Det godt nok det. Så lurer jeg litt på ressursene her. De føler jeg kanskje går tomme. Og det ikke meningen jeg skal at de sagt kunne gå tomme, men hvis en spiller har 6 gule arbeidere, og en til spiller har 6 gule arbeidere, så, ja, det var litt mange, men plutselig så det tomt her, og så går spillet opp til 6 spillere, hvis alle 6 spillere skal ha 6 gule arbeidere, for det kan jo skje, så det tom. Og da må du finne på en sånn proxy da, en erstatning for disse tingene. Jeg synes det litt rart, og det føles litt lite for å kunne støtte opp til 6 spillere. Så jeg tror faktisk de som har laget spillet også skjønner at, vet du hva, du kommer ikke til å spille med så mange spillere, men vi har støtte for det. Vi har nok sånne bunker for å kunne gjøre det. Det bare litt sånn ressurser du må bruke på en litt finurlig måte. Men ja, kjempegøy spill, alene. Ok, tusen takk for at du så på denne videoen her. Jeg håper jeg har gitt et godt inntrykk av om dette et spill for deg eller ikke. Og inntil neste gang så håper jeg du trykker på like og abonner, og ikke minst trykker på den lille bjella, fordi jeg vet ikke når neste video kommer ut, men trykker du på den bjella I tillegg så får du beskjed om det, så det jo fint, ikke? Ja, men ja, tusen takk igjen for at du så på. Håper jeg ser deg igjen I neste episode. Og hvis du har kommentarer og sånt, så skriver du selvfølgelig det I kommentarfeltet under her. Så skal jeg prøve så godt jeg kan på svar på det, og du kan gi din mening om hvorfor spillet her fantastisk med flere spillere, og forferdelig alene for eksempel. Ok, ha det bra.